skal legge alt på bilbegøy der også. Ja. Jeg er lei av sjåen. Er du så? Ja. Det kan bli så langt inn, da. Det er så gøy. Jeg ser når den har nått luften, men når det kommer i skogrensa. Jeg tror du tenker sånn at jeg prøver å vite litt med den her, da. Du prøver å se ut og se hva jeg tenker sånn. Ja. Det er ikke sidehjul på den, det er bare neshjul og... Den minste kommer, den kommer så fort. Det er sånn stupbomber da, kan du se. Ja. Skal lande jeg også, kjøper du høyfusmeldingen. Det var rart å ha det på film da. Ja. Kjører rundt det så ferdig innad varmen, så. Fattig og jævla over. Ja. Ja, vi må ta i runden dette her. Er du det? Ja. Typer når han skal filme, da får jeg ikke til. Hæ? Typer når han skal filme, så får jeg ikke til. Typisk.
Nå skal filme, så får jeg ikke det. Ja, det er typisk, altså. Særlig så, da, er jo den, vet du. Nå. Faen, han seiler, altså. Er det nedi, men? Ja, det er nesten det nå. Før andre planer veien, da? Ja. Kom med på den andre siden. Det er nesten det nå, altså. Kanskje har faktisk snudd den veien, så. Ja. Yep.